Velkommen og Lívdin alle sammen. Deilig at jeg ikke det. Jeg hadde for å begynne ved at gjøre det som vanlig gjøre i Lívdin og til å bjøre hverandre velkommen, men i det innkjører det hverandre gode kvitesønne. Gjør så vel. Kan jeg si dit? Det klar til Hásongin? Amen. At amen her i det. I halde åren vi færre gang til Hásongin, så færre vi det at bia saman. Takk Herre Jesus for at en 3000 år gammel bok skal være fullkomlig vidkommende i det. Og vi takker deg for at utskriften hun innblåst av her, og hun nyttelig. Hun vidkommende, hun livsombrøydende. Tar vi tåra at livet etter det som hun sier. Og jeg tar deg for så røyene. Jeg tar deg for at vi har finnet en hele bok i Bibelen om pærforhold, om det at ta og eie førstefer festest av en som ble god i. Og så ikke dette pære som alle veien fra tøystund lykke til det ble gommel. Fylgja saman. Vi gongt og målgongt, og takk for det. Denne sangen som så utrolig poetisk, som ofte ringer å skilja nå 3000 år siden i en helt øren kultur. Jeg ber her om at vi skal lære når mer regler ur disse sangene og vite hvordan vi kunne lære at livet sammen som pør, som tjum i det. Prysa og ære ved ditt navn. Elsker Jesus. Amen. Amen. Senast, da tar vi om dette, at ta ui en dronk og fær egen og en jente, eller en jente fær egen og en dronk, så det veldig ofte så at vi bare leiber beint i veie og fær beint djupt inn i et forhold som øyelig djupt og blir øyelig intimt beina veien, men det akkurat som Hásongurin lærer oss at jeg lykker steg av og hitje etter åren fær inn i et forhold. Hva det som leidig etter? For jeg kjenner det som leidig etter og ut i personen som jeg skal bruke mot liv sammen med vi, og hva jeg kjenner med som en person. Etter det at jeg gjør meg en liste i hvor etter det som min koma eller min dama skal jeg kjenne seg av. Men livet tog opp til denne listan som du setter. Livet tog opp til det. Og tog det en sånn liste han alltid speklast inn og en sjølvan beina ved. Hva jeg kjenner leidig etter, og hva jeg kjenner skal jeg kjenne seg av da jeg er ferdig inn i et forhold ved en annen person. Men det som et eisen lærte fra hese unge jentene og i Hásongin senast var etter hva jeg ikke vil gjøre for å få fædre en dronje. Altså det noen ting som jeg ikke gjør bare for å få fædre en dronje. Jeg ferdig ikke i kompromis ved noen ting som jeg har sett meg fire og i min liv. Og om det som skal koste meg å være single, så bråter jeg ikke til liftene som jeg vil give herren og som jeg vil give meg selv. Og det så det dating, så det til at koma saman, at genga saman. Men tid gift pør til eisen lega for jokken øtterlerbent. Det ikke bare for disse unge fitte som kommende det å få noen god råd om hvordan de skulle få fætre i det rette. Hvordan gjør jeg for at finne den rette dronken, eller den rette jentene, og i min liv, og mine dronker, hva skal jeg gjøre for å få den rette jentene, og mine jenter? Hva gjør jeg for å få den rette dronken, og til å spørre, hva skal jeg gamle mæveren vite herfra? Og jeg sier bare hikker det så praktfulle konen her i vre. Amen. Jeg skårer jeg vel. Så, en måte jeg hikker at jeg på jeg sier, det som jeg ikke sier ved en tryggende dronk og den jente renn så kjøtt som du kanst for Jesus.
og liv for han, og se der fire, og hver fer til vil liva for Jesus, og i tunn livet. Se der fire som unger, at jeg har bestemt meg at liva mot liv for Jesus, og jeg renner så kjøtt. Så kan du, medan du renner rundt om det, hver renner lika kjøtt som er. Hver draknar ikke at rur. Hver hever noen som fer, som jeg kjenner, som jeg leiter etter, og som jeg vil kjenne sted av, som livsvirer, som visjoner og dreimer som jeg har. Hver noen jeg kjenner som er suttje folk, eller jenter og drønner, som renner lika kjøtt som jeg har. Det en god råd til en unga mann eller en unga jente som leiter etter en meka. Men det som jeg vil vise av i teksten i det, og til nok sånne tekster at dekka, til kjenner meg, jeg kunne godt brukt et helt år just ned, et versus sen, men vi får ikke kjøte i jøkken den. Og det som jeg vil si ta ut som sammen vi en jente eller en drønge, og som galdende for alt tjonabandet til dette, til tre ting som vi oppbygger. Det første tøy. Det bruka tøy sammen. Jeg setter seg fire jeg bruker tøy sammen, til at jeg leier til kjennskap, men vi kommer kjenne hverandre bedre og bedre. Det neste det som vi kaller for ord, kommunikasjon, samskifte, og en per forholdet, til at jeg leier til mer og mer åpenleika i en per forholdet. Og det tredje dette at oppbygge viring for en person. Jeg setter meg fire at hente personer som Herren har lett innan mot liv, at oppbygge en viring for vidkommende til at det leier til allit, tøy leier til kjennskap, år leier til åpenleika, viring leier til allit. Det det som skal eikjenne i forhold, og det som vi får suttje ui i teksten her på et. Men ta vi vid oppbygge okkon tøy og samskifte og viring for nøren, så vil han nekrar avvøkster, några sikningar som kommer ut fra tøy som vi deisende suttje i teksten. Ahoen vekser, fyrir kvar nøren. Sjålsvire tjaten bavon, fyrir veksa. Det får mer og mer sjålsvire som eisende leier til viring for øren. Vi får suttje at de har ho, altså seksuellan ho. Vi får suttje disiplin i frahalden. Vi får søtja en annan avvek som vi kallar for långsul, til at langtast å være mer og mer saman, til at langtast å bruke mer og mer tøy saman, som leier eisen til spilt og nødjar våner og løyv for forholdet, som leier til enda mer åpenleika og halit, og så det en felaks halkan mittel teipeie, som atter leier til ho, altså kinslian ho og kvarnøren, som atter endar hesa seksjonene vi her sier, og disipline i frahalte. Så vi kommer til vers 6 i første kapitlet senast. Hver hon fer til hans herre og sier, jeg vil ikke være som hinner som bare selger seg til menn, jeg vil være en som vet hva det fer etter. Og så kommer vi til 8. vers. Og nå det minnes det at sier senast, bare enda det at til en sanger mellom han og henne. Han tenoren, hon sopraneren. Og så det noen vers som kallar for kore. Det akkurat som folk som synger inn i tarra situasjon. Men til heter en poetisk sanger som vi færa i djøknen. Og nå det kore i vers 8 som synger, «Vars du til ikke til hin vekra seg av kvinnen, så færber til sted og i spåren fylgesins og røkta geida lomtøyne vid kjøld hirana». Vi ørnåren, hese her kvinner som synger, eller kåre som synger her, der suttje henne kvinner for etter ene manne, og der sier vi henne, fær etter henne. Jeg bare ikke vet det jo kanskje fra en kultur kan vi si at det maveren som skal etter damene. Det skjer bare ikke. Her det damer som får etter mannen. Så var det ikke åkken eisene. Ja. Jeg leier mest til det som fantastiske og flotte damene. Jeg fylte. Og jeg fikk en av føringene jeg skal til år. Og det var fra ond. Jeg fikk en veldig professionell shampoo-dunk. Jeg har jo en av før, ok?
Og jeg sa at dette her en dama som hever et tænare linde og som husker om, ja, jeg vet ikke hva han husker om, men jeg kan huske om hvordan kan jeg skåre hantan i kjeikken. Og jeg sa beina ved at her var nægget ui henne som jeg skulle kanna nærre. Så det som jeg gjør til at det var, man må komme kjenne de personene som det er bedre. Og videre, altså, forresten, jeg har en liste, det har jeg funnet til Sujan. Og jeg ville fann til i åren, men jeg har lært noen ting Sujan. Så jeg bjør henne ut i eta, og jeg sier vi henne, altså, man kan jo færre ut som viner at eta, og man bjør henne ut som viner. Altså, jeg har unga planer på nækra måter, sier vi henne. Så vi var ute i åte, og jeg minnes nervøs undervær til at vi får i henne bil. Det var en metode som vi kjørte. Jeg sette min bil hjemme, så at hun kørte. Og så skulle vi parkere utenfor Hafnia, og hun tog det simpelthen ikke at bakke inn i parkeringsplasset. Så det enda vi at bakhjulen av bilen så pjå forstående. Og så får vi inn at jeg får kunne ete. Og jeg sa mer og mer at det er kvinnan som nu er kommet til å kjenne en kvinna som ikke kommer til å kjenne bedre. Og har en lett jakken sti for sti her på et. Men jeg sier ikke for jeg før, men det var som byrjar. Hon tok første stiget. Og det er det som sitter i teksten her på et. Men så fra 19. verset og ut etter, så blir det sitter at hoven vekser. De bruker tog sammen, de lærer å ta seg sammen, og de oppbygger en viring, og hoven vekser mer og mer. Nå er det han som taler i vers 19, og han sier vi henne, vi gengarnar fyrir vakne far oss luknige til elskaimun. At han var utleggast. Det får ikke kalla, til dronjer, ikke kalla en dame fyrir, du er en deilig hester, er du. Det er faktisk det som han sier her på en. Gengarnar fyrir vakne far oss det var tvær særlige hester, som var i Egyptalandet, som var oppvanter i hesten her, at vera at her som skulle køyra kongen, av sånne våkne. Det var krita kvitter, det var særlig velvanter, og det var så mye nekk respektera at det var lukna ved godinner. Og det som han sier vi henne elskar jeg min. Jeg vet ikke flottere at hugsa mer enn gengene vakne for oss, og så la suttje til elskar jeg min. Og han byrjar langt fra byrjane av at dreia til karaktertrekkene fram i henne som han vet for å bygge henne opp. Legg meg ikke til i hessen teksten at de byrjar vi å bruke tog sammen og bruke at lære at samskifte. De byrjar vi ødelen til kinslige og alt det til settene, til kjemer. Men det at lære at samskifte og man kommer til det som man til båten lærer oss så vel. Legg meg ikke til hvordan detaljerer han vers studje indeslige kindertøyner under kjeten, så han har sikkert akkur sløre som hekk nyer her på en. Og han legger mest til kinnerne og han hvordan veger det Halsertøyn og i perlerøven som han smykker og så kjær vidt. Guldkjeter skulle vi gjøre her ved silverkulen nå. Nå det hon som taler. Så langt som konkurrens hadde bor så gav Martus mot gåan enka. Viner mun mer myrra punker som bedre av barmen. Viner mun mer som tisse av sipersperron ur vingørnen ur en geddi. Jeg hadde bruk for at vi får utlagt dem. Det som hender i henne her at hon blir oppbyggt av årene som han gjever henne, så sier hon her hvordan hon føler seg. Så langt som konkurrens hadde bor så gav Nardus mot gåan enka. Så langt som han nær ta mer, ta en særlig lukter som han kjennes det av, som Nardus, med en særlig lukter fra en treje, som gav så utrolig gåan enka, som eisne smyrsel vil gjørs borsrur. Myrra var en annen velengande perfuma, og sier at jeg ber det av barmen. Og her er det en punche som mittelen brøsten i meg, sier hun. Og tar han nær, så det akkurat som alt livet i gang, og alle sansene kommer i gang. Hun livnar opp av honom. Og så sier hun, som tisse av sipresperren ur vingørnen i en geddi. En geddi en oasa, som ligger midt i de øyemørsene nere ved deg havet.
Salomon hei hørst trøver fra papasønnen, David, at det var steg som David gømte seg ut til han flytte undan Saul. Og han har hørst hese bærene, hvordan de går på sin liv, og nå synker hon dette, at ta og to nær. Ta det som å være en øyemørsk, men det en oase av livet som kan njóte av. Det vi? Så det hvordan hon begynner å vakna av hese årene som han begynner å djeva inn i henne liv. Og så leser vi vers 15. Nå det han som tar seg, som tar seg vøker, elsker jeg min. Som tors vøker. Eiet hun duvor. Han hikker at egen navn. Han ser dette frisela løyve som han sitter åra. Vi menn då så sitter åra at som vi suttja. Men han teger seg tøy og disiplin til at sitte åra at som han ser. Og han sverer som tors veker viner mun. Det kan man ikke han katter. Han. Som tors løyvseler. Og leve okkar i grøn, det ligger utenfor av bønnen. Bjølkene i huset okkar serdesvier, og det brøsta vi sipresvier. Serdesvier og sipresvier det tvei utrolige dyrtrø, dyre vier. Og det som hun sier her på det at ta det sammen vi ter. Føler meg som en millionær. Jeg føler at ta vi litt ut her på det hun noen, at du først med føler meg som at jeg har så utrolige nekv vire. Og så sørger vi, og vi kommer til kapittel 2. Her sier han såleis, rosan i saren, liljan i dølen. De bruker tog sammen. De samskifter. Hon fer meir og meir liv og kjølsalit og kjølsvire. Og nå kommer hun og sier, rosan i saren, liljan i dølen. Hva det han sagt i vers 6, i kapittel 1? Hitje ikke at mer fyrir at det så svørst. Men sitt, synes du ikke? Hon var ikke flow av hvor hun var, men hon var kjett av hesson at hun nødt til å arbeide ute. Hon sier ikke at hvordan så ikke ut til at nødt til å arbeide ute. Men nå det akkurat som hun kommer ut ur seg selv og sier, hikk at mer. Rosan av Saran. Sarans fjøtt her norr i Israel ut mot Medelhavet som utrolig vaksarukt. Og liljan i døden. Her som det grør vel, her en liljan. En rosa som blir åpna seg. Vi suttja løyene av disse rosene, man kan bare vi bli inn i løyene som blir åpna seg. Det akkurat som at hun sier, hikk at dypten som vi har, hikk at ødelsene her nødja som vi får egen og fire, det som innebærer det som har i meg, og som liljan i dølen, en lilja som utsprett, som en bjøtla av en trompet som sender vui åpen. Så hun oppderer hvordan utrolig nekvar dimensjoner til henne sjølva, og det samme åpner hun seg opp fullkomlig, som en lilja tar en stender i fotlom blomma. Fra tog at sier, ikke at mer hvordan først gjør det, kommer hun her til og sier, ikke at mer. Ikke at hvordan livet spretter ur mer. Og han sier, jeg som lilja med til tørner elsker jeg min, du med til gentener. Angen som to. Og hun sverer, jeg som apalter til et surblad seg, med til trøyen i skolen i vinemunner, med til unglingene. I skukka han sier, trøye jeg sita. Hva er det mest til? De lærer at oppbygge hver annen vi åren. At tåre å sige verkeleikene som suttje en person, eller virene som suttje en person, og lær han vite atter og atter, fantastisk. Det kan godt si vi om hvordan vøker hun Jeg har fortalt henne det langt. Det kan godt fortelle om hvordan god mamma og god kone Jeg har langt fortalt henne det. Det kan godt fortelle om hvordan flott beinen hever, så slår jeg det nye. Det bare til mine fortelle. Jeg garanterer dere. Jeg har visst tid, kære menn, skifte menn. Lær deg komme dere vite hvordan står en verkelegger til suttje ut heimen.
og fære etter tøy som vekkurst, og fære etter tøy som til vita at de kunne bytja han opp i. Det en garanti at en annan mære kommer sier det samme, så får hun kvile i tøy som til seg. Men hvis du ikke gjør det, hvis du omgår det leten av kona, vita hvordan vøkeren hvordan spesiell hun og du bare tek deg fri givet, og du bruker omgår tøy å sette år, og det bytja opp henne her virre, og så videre, så skal jeg garantere deg for at det en dag så kommer en annan mæver og sier til som du vøker. Og ta i til hender for horen fra ter til en annan mann. Og at det er samme som er galdende for koner, vi vil ikke tikkere av mannen. Hvis vi ikke bruker tøy å sette år og akkurat kjensler og det som vi sutter i hver øren, så fer til å komme her til hver noen andre gjør det. Og ta i store vante av fyr. Det som hender ta i at det her kjølsvire vekser er noe annet. Og til vers 4 i kapittel 2. Inno i vinhuset får han vi mer, og mest han ser i vi mer karlægje. Det er fantastisk at det her bare hatt det. Mest han ser i vi mer karlægje. Det er tidlig fra militærmålet at ta og gjør det kjaldlever og bo i kjalden gjør seg klare for krutsk, så var et merke i vår kjalden som bær eikjenne av herføreren. Jeg vet det under hans merke, vi høyre hånden til. Og hon sier om han at merke som han bær i mer karlægje. Til det jeg vet at jeg elsker. Jeg vet at jeg går til ikke. Jeg vet at jeg er omfemt av min manne som jeg vet elsker meg så utrolig enn jeg. Hva leier til tid? Vers 5. Styrke meg ved vinbergakøkken. Løvke meg ved surøplen. Du er sjuk av karlæka. Hva sør betyr det? Vinbergakøkker og surøpler. Hvis du vil til i gamle døven hava et pær jeg fer inn at elskast så at bøtten kunne være født så sier du vidt deg vil det ikke ha surupler og vil det ikke ha onker er som det kallet for rosinekøker til at sette liv i potensen så gjør det at jeg finner bedre hov og det som teksten sier her jeg have hov jeg har tjenest den ahua at komme sammen med mannen. Du er sjuk av karlæka. Vers 6. Venstre hånd hans er under høttemunnen, og høyre hånd hans er teker om med. Venstre hånd under, høyre hånd i rom. Og dette er en posisjon som i hesen døven var en typisk posisjon og i forspillet er en per for sangsamen. Så sier det, hun sier, jeg vil leve han. Er pura sjuk at få han verlig. Ikke det som han kjenner. Så kunne du tro at en rød kom av himmelig og sier, skamma de unga kvinna. At han sier, jeg bytter du deg inn, jeg føler når jeg kan sove ut. Man har vet det som God sier. En professor kommer av Dallas, han sier så leis at hvis en unge medver, en ung kvinna, ikke hever seksuellen AHA, ikke føler når jeg gynt, så er det faktisk et større problem. Det er en pastor av okken at få ho, ta vi komme inn i så intimt forhold som vi sier. Det hører til, så som det samme skruet, det giver vi okken av gode, til det er rent og det er utrolig godt som gode, det giver vi okken fra seg godomlige. Og så leser vi et vers 6. Bønetikon døde Jerusalems. Vi skåageitene og vi hintene av marsjene. Gjer ikke karlægen ofri, åregan ikke, før han vil selv. Nå er det han som synker. Og han sier, jeg vet gå av hvordan du føler. Og jeg kjenner så mye kjensler som du. Men boja. Men boja. Tøyen til okken er blevet så intim som hatt det for sangsaman er ikke kommet inn. Til vi da så meg etter å bygge opp vi åren og tøy og vi viring av kvarnøren at hatt det skal
Hadde Bibels minster. Tog for ferie med vår fra ferie med vår, og helst til konusene, og de skulle være ett hold. Og til et bibelprinsipp, alle veien i kjøkkenen, frahald hever nega vid disiplin å gjøre. Frahald forresten, og det det fytsen der hvor en av avvoksen heilig antans frahald. At ta og jeg vet at det gjerne vil, og at det godt kan, så sier jeg boja. Til en avvokster antans. Og Bibelen lærer oss til ekvelige greit til å ta ut for det sang vi en jente eller en dronje. Ta en helt annen dimensjon som du kommer inn i, som på ulike måter en tunaband gjør til at det bruker tog sammen som ikke seksuelt, og til at du kommunikere med kjensler uten at skulle hoppe sannsyn av en dame. Være drype, eller være korsborster, til at det klarer ikke at styre mer bare hoppe sang for en jente. Så blir det bare en sånn brandur bare som man blir via løse bal og inntil det blir trivielt. Det kjenslige og det seksuelle skal haldes innenfor noen karmer, lærer skriften. Hvordan kan det ha brenne i ovnen hjemme i stoven, kjører det? Noen har brenne i ovnen. Hvis du kører et bal av gulvet, og så er det eldre, så brenner et husen nyer. Men hvis du kører brenne inn i en brenne i ovnen, som støpter og støypiaten, og her steiner og alt mulig inni ui som gjør til at eldren varder inni i sin ovnen. Til at det rammer den han. Det gjør til at vi kan sitte i stoven i hundakken og njøte henne deilig hitan. Men så kjøtt som tever til borster, eller eldre som tomt til, så brenner husen ned. Det ene som stender etter en brennjåner, og alt brent. Og så det Bibelen lærer, og Salman praktiserer dette. Jeg vet, jeg føler det samme, men boja. Det skaper allit. Hvis det var en filmer, så har jeg scenen nå blitt mørk, og han har åpnet opp til en nødvendig sted. Faktisk hadde jeg at første kapittel burde ferdig til vers 6 i øren kapittel, og så andre kapittel blir vers 8. Og til det neste, til det som kalles for langsul. Nå, det som jeg vil si her bare til at da vi kommer til 8. vers, 8. vers i øren kapittel, så det akkurat som at nå pære kommet her til hver de sier vi vil fære vujer i akkurat forhold. Vi vil ta akkurat forhold gypre. Og verlig spyrje spørningen skal det være vi på. Det data, det være sammen med en person og begynne det til sånn og finne tak for han og så videre. Det fineste sted at man gjør det og man kan der om vi kommer det han som jeg har gifta med vi eller bruker du mot lov sammen vi. Men her blir det nå å fære enda langkurs. Og til det som vi kaller for en langsul. Legg meg ikke til hva teksten sier. Vinen min som skovarguide, han som unger gjørster. Hikk, her stender han under vettjokkere, han hikker inn vinteren, kier inn kjøkken rima verset. Og til dette mynten til at han kommer rennende, til han nå borstrøngsene, han kommer rennende av fjøttelen, og han hikker inn kjøkken vinter og spyr, min elsker jeg her på en. Og til denne testen som vi kaller for å være frakførende øren han tog. Hvis du tror hvis ordentlig vel, tar damen kjøkken vekk, og du gleder ikke til den som er hjemme etter, så det godt tegnet på at du burde gjøre det livet. Men hvis du hever dette at du gleder det at suttje natter, at du gleder det suttje han natter. Jeg ferdig slett en ekte langstad under jeg vil fra kornøren 4 måneder. Og jeg minnes hvordan jeg gledde meg å komme hjem av suttje han. Og det gjør jeg kvarje for ferdig. Selv om det en stotterturer, så gleder jeg meg å komme hjem av å være sammen vi natter. Det er det her som jeg har i med, at jeg har langstad av å være sammen vi henne. Og et godt kjønnaband at jeg kjennes det av tog at vilja være sammen. Og så leser vi vers 12. Vinen min teker til åra og sier vi med reis til elskeren min, til hin fakra min og kom ut. Hva for tog jeg til Arnon? Nå vetren færen, regntøyen svann og i borster. Blomene farne suttja seg hjørne. Sangtøyen kommet, og torsteldoen leter
rødsyn høyrast i landet okkar, avvokser fikesæsens i ferien at bonast, vintøyne blåma og breie ut engasyn, reis til elskar min, tog nu to hin fakra kom. Hva for tog etter Arnon? Var og sommar. Og til det som vi sutter i så forholdene, nå vi kommet inn i et her forholdet hver det spretter, blomene spretter, og livet kommer fram. Og til sånne pør som sutter, som livet sammen med herren, åren til kommer sammen med øren, og så kommer det sammen med en person, og til siste sutter mer. Hvis jeg forhold gjør til kære dronker og kære jenta, at vi kommer sammen med en øren dronker og en jente, så kølner du, da følner du andalige. Ja, men så det ikke det forholdet som Herren ønsker at du skal komme inn i. Du eier et blomstra at komme sammen med en dronke. Du eier et blomstra bei kjenslige og eisne andalige så du kommer inn i et forhold via en unga dronke eller en unga kjent. Det eier et eikjenne et godt og et sunt forhold. Og så leser vi videre. Åpenleikken vekser, vers 14. Dua mun i fjalla djøvenen, og i Lívdberg syns. La meg suttja andlet ut. La meg høyra malt ut. Til malt ut søtt, og andlet ut intesligt. Nå börjar han åpnas. Det alla ringar seg som en fugler kan komme ut for. Her den dua. Til det at hun inne i en fjalla skåre, og en menneskehånd kommer og retter seg ut etter henne. Henda doan hon fer mer og mer fra honom til at hon så benchen. Og etter mynden som han retter nå hånden ut til henne og sier, kom mer ut. Vi gjør nøren, ta i tog ikke sammen enn tog vi en jente den røntgen, så for tog en eisne koma hva du sier, skal jeg åpne med mer? Skal jeg begynne å åpne flere tingene som jeg helst ikke vil fortelle for nøkron? Skal jeg tåre å si hattar vi min drong eller vi mine jente? Det er godt å gjøre kære unge dronger og kære unge jenter i dette. Tag en samtale, en affær, og det giftast. Hver tid lota noen ting som utrolig djup og privat for tikkene. Akkurat at jeg kan løsøve og prøve å tåre å være åpen om det. Og ta på inne som det er mulig kan gjøre det. Og vite hvordan reaksjonen til en person er. Jeg trodde jeg hadde ytla selv. Flere for sier om noen ting som var veldig privat for henne. Og jeg var akkurat som, super. Og hei ikke det kjenslene vi ute. Det er noe som jeg har lært med vi til å være gift, og som jeg lærer enda det, at ta jo en åpne seg. Og ta gjøre mer og mer, og ta gjøre eisen vi henne. Vi lærer mer og mer på hverandre kjenne. Ta jeg være klarer, hvis jeg har rett hånden ut, hun åpner seg, jeg teker imot det, og være utrolig væren om det, til at det er så emt for vi kommer til at ta oss om. Det er det som henter i forholden her i Heimen. Hun kommer mer ut, hun åpner seg mer fire hånden. Vers 15. Tæt jokken revanar, henne smave revar. Vi får komme vingørnen. Nå i vingar okkara blom. Hadde kallet for en felas halkan. Ta revar kommer en vingar, det var det ringa som skulle henta. Ta åt og alt det som börjar att växa, som gjør det til ingen frukt kommer trøyene. Og vingaren døy. Så tror man får ut og sier for at revene var tikkner og flytter ur vingaren. Og det som de sier til at vi har akkurat nødvendig forhold til at vingarer som vi nå bryr sammen. La dere anse etter at de tingene som kommer inn i akkurat liv ikke slipper at eta alt opp åren til bryr blåma til oss. Det er 3 ting som ledget er forhold øylandegv. Det første er overgjører og semjer. Vi er åsamt og vi vidgjør det ikke. Det kan være om penger, det kan være om kjensler, det kan være om familiene og så videre. Men vi vil ikke snakke om det.
Vi får ta så mer om det i satta kapitlet. Det andre overvinna fyrirgeva. At ikke vilja fyrirgeva einon hvis han sier eller gjør noe mot meg og jeg blir bare herrer. Det drepande fyre et forhold. Det tredje landardomar. Det heter at jeg gøymer noen ting som jeg ikke vil lota for munnen tjonafelle. Jeg flower out og jeg benger for at hvordan jeg reagerer og jeg blir bare mer og mer lantar og gømter. Og jeg vet ikke så ofte om jeg sitter vid pøren. Og hun kommer inn og sier han vil ikke lust etter mer. Han vil omgå det åpne seg. Jeg røyner hala bors urnen, men jeg får omgå det mer enn fakta. Og det leier øyelig ofte til trobeleikar og i tjonabanden. En specialist i hebraisk sier eisen såleis, og til det fjorda, at vingæren og i Hásongin tåsar om likhamme, og det tåsar om forholdet. Og ein rever i vingæren kan nemlig være som han peikar til åren, hva han sier boja vid det seksuella. At han sier at et par som fer i sång saman og hever et aktivt seksuellt forhold, åren til halka seg inn i tjonaband, fer heva stora trobeleikar og i jøknen tjonabandet, tog at de finner ånga det tåsa djupt i jøknen noen ting utan at de hopper sång saman. Og til nægget som er tjon må arbeide vel i jøknen om det har vært det som er eikjent er forhold åren. Og så sier hun i vers 16, viner mun, og hansara som røkter fylke, sutt i mittelen linjenar. Så sier hun, inntil dæveren svæler, eller være svæler, og skudjan flutja, kom viner mun, og vær som skoargeit, som unger gjørster av fjötlen vi djavun. Hva betyr hattar? Fjötlen vi djavun, og hebraisen det, kom til betar fjötlene, og ikke fjötlen i Israel eida, såleis. Fjötlene vi djavun, altså fjötlene som skilja sunter. Kom unge med vår, og vær alla nottene av fjötlene som skilja sunter, sier hun. Jeg vet ikke hva det kan være. Kan man ta være? Hva holder dit? Fjötlene som skilja sunter. Kom unge med vår, og vær alla nottene av fjötlene som skilja sunter. Er det vi? Kom unge med vår, og hugga der av brøstene som er alla nottene. Ok? Til en grunn for at Hásongurin går ved predikavur. Det meins vi altså en pura konservativ talar som sender talar til fjötletjøen som skilja sundur. Ja, vi snakker ikke med det her. Gå i her og takker deg for møtet det. Hásongurin må tåsast åpi og ærlige. Hvis man røyner ui i sånne her sannsjonen at badla ting inn, så blir det reina vola pukk. Og til en grunn for at hebraiser dronjer ikke slipper lese Hásongin for 18 år gamle. Han overskende for bød. Hetta tåsar ikke om til å være produktiver og gjøre bøten. Hetta tåsar om at sex og det kinslige innenfor tjonabandet noe som har nevnt givet at njóta. Det pjøs jeg for å si hvordan ofte det sång man til bøten. Njóta sexlivet det som hesten teksten lærer oss. Og denne skulle huske om å bare reprodusere at det tøyene. Til det som teksten lærer oss. Til det som Hásongurin lærer oss at som man Hon har langt hod til det herbeint. Og så leser vi det vers 1, kapitel 3. «Al leo min i nottena leita jeg etter honom, og salmen elskar. Jeg leita jeg, men fann han ikke. Han er ikke her. Da sier jeg skal fara opp og genge omstø og i stenen, og gøten og torgen. Jeg skal leita etter honom, og salmen elskar. Jeg leita jeg, men fann han ikke. Vaktarne og gjengo og i stenen hittet meg. Jeg sier vi der, jeg vil se han og salmen elskar. Jeg var ikke mer enn færre fra teimen, ta fann det han, og salmen elskar. Tog i han og släppte hon ikke for jeg finner han inn i husmormøyner, inn i kamerhennere som fødte meg. Så gjør det? Så gjør det hoven som hun hever her beint. Dette er en livande hover som hun hever. Ikke lese neste versen. Her er en rødt som rett for henne nå sier skamma de unge kvinne. Jeg behøver ikke. At nå trakker han inn og sier bønne til kun døde Jerusalems.
vi skoargeitene og vi hintene av marsjene. Gjere ikke karlagen ofri for enn han vil selv. Atter sier han her bare, boja, tøyen til hattar ikke kommen enn. Så er det litt menn, nå sier noen ord til dere menn som her beint. Så er det at han teker laslene her beint. Han teker arbeidene her beint. Begge har hoven, at det noe som ligger ui dere, at hoven heilavers. Men han teker laslene og sier, boja, ikke enn. Tid menn, vid menn. Vi har ho at så ofta at släppa oss undan arbeid og bakka. Og det som en kona ikke orskar fire til en mann som ikke vil ta arbeid og ikke vil trakke karakter og leia så teim. En kona sier så la jeg kjenne vi kvinner endelig blivet til tar menn ved yngste gifta kom vi. Til at han mennesker tar arbeid som har kvinnan trakka og i den karakteren. En kvinna innskjør at heva en mann som tårer at heva arbeid, som tårer at leia, som tårer at trakka og i karakter. En kona innskjør ikke en mann som bestemmer. Amen fra kvinnen her bein. En kvinna ikke også en mann som bestemmer. Men hon også en mann som tycker arbeid er leia. Og det store måner av å si det er som bestemmer her beint. Og så, og en mann som sier jeg vil ta arbeid for at min kone og mine bøten blomstrer. Vi er til kjenslige, vi er til andalige, vi er til sosialt. Jeg skal ta arbeid her beint. At leia mine familie såleis, at leia mine kone såleis, at hon kan føle seg som henne Rosan og Liljan, som er fulle løyve, og som vil øysa løyv enn ui. Det er det som er sånn her medveren gjer. Læran til dømes at medver er høver kvinner. Er en læra i Bibelen som er totalt misskilt og i munner her. Men sier vi er høver kvinner til å bestemme. Det lærer skriften i høver ikke. Kristus er høver samkommer. Og han gav sitt liv for at broren skal blomstre. En maver som er høtte, som leier sitt heim, er en maver som offrer seg. Og som ikke sier at jeg skal bestemme, men sier jeg vil ta arbeid at min familie skal blomstre. Det er det som det betyr at vi er et høtt. Kveitja liv at ta arbeid. Så, til dere, hvordan kjøtt renner det for Kristus? Renner det så kjøtt som det kunne? Ikke så etter hver renner sammen vidt det kunne. Bruk ikke så tøy sammen. Lærer så å ta seg sammen. Oppbygge en viring for hver nøren. Og urtøy kommer en større ahov for hver nøren. Det kommer en større kjølsvire som de bygger opp i hver nøren. Det er en som er vire for seg selv, hever eisen vire for i øren. Hovor kommer, frahald skal disciplineres, en langsolerer, våner liv ved eisen i forholdene, åpenleik og halkan kommer eisen et sett. Så kan jeg spørre spørsmålet som jeg endte, når er det så klarer å giftast? Er det klarer å giftast at de bruker tog sammen, og de bruker år sammen, og det oppbygger respekt, og så videre. For det er ikke alltid over dere som mangler. Til gift, var de klar å giftast, ta de giftast. Hadde det alt på plass? Nå kan jeg si ja. Ja? Nei? Det er så steindeg. Akkur løvstek, ankerstannar. Nei, takk. Sverre er nemlig heter at vi kommer omkant her til løvene hver vi kunne si nå er de klare å giftast, eller nå er de klare å giftast. Vi er omkant klare å giftast. Det er et livande ting. Vi lyder av Herren skal leie oss, og så bestemmer vi oss til dette her,
og så får vi det gongt. Og vi avhengig av hånden alt livet, at leia kunne gjøkken, bei mågångt og vigongt, og han skal hjelpe oss at ta bruka tog saman, ta at læra seg det år og at oppbygga viring for kornøren, til det som være vi alt livet. Og så det flere av oss som sitter inne her i morgen, som også heter, jeg fattelen så ofte og jeg sånn her. Jeg helt meg ikke til vi giftes hos anker. Jeg klarer det ikke, så ikke mån for mer. Kære til det alt som inne her på til det som evangeliet snur seg om. Til å peke av en frelsere som sier, Lyga mykje hvordan livet ikke kan ha vært, og lyga mykje hvordan tid er fotlen, og lyga mykje hvordan kikkseg de kjenner det selv, så han kommet, og han døye og han krosse fire, at gjøre det som vi ikke klarer å gjøre. Ta han røpt til det fullgjørst, og gjøre oss liv, at livet kvendt det som vi ser, så vi kunne fytle oss av hånden mer og mer. Og han kan komme inn til et liv, kære unge kvinner, som føler det skittende og tvittende det, eller kære unge mever. Og han kan gjøre det kvitan som kæva. Og han kan gjøre det at du føler det som en spilt og nødkjent person i det, lika mye hvordan liv har vært. Det er det som evangeliet er nøyen og vånen i denne teksten. Og god innskjer sier vi til det, at han sier enda mal vi til er at du skal komme her til, kan du kan sige, er rosan av Saron, er liljan i døden, til at God skaper hette i mer, at han fer med å kjenne meg mer og mer serstekan, og elsker han av ser. Så, heimarbeid til neste fyr. Til pør som ganger saman, ikke gift enn. Tek en samtale om det som du helst ikke vil snakke om. Prøv å komme løsende langere ut ur fjalla kløftene og åpne synde mer. Og til jenter for å være iverraskere og trolig meg om det som tog en dronker kanskje har vært i jøkkenen, som du slett ikke visste om. Bæge av pornografi og alle mulige øren som kanskje hefter i pjøy. Og til dronker for å kanskje være fullkomlig iverraskere om det jenter som tid ganger sammen vi, at hun har opplevd alt mulig heimene fra som hun aldri skulle oppleve, eller se ting og oppleve ting som hun ikke burde oppleve som en ung jente. Og hvordan tenker det til måte hver nøy rundt da? Hvordan eim er det unge annan? Og hvordan jeg tårer tid at åpne ting? Og så er det vi gift pør, akkurat heimarbeid hese vikene, er etter hver er revaner og vingar okkara som vi skulle reka bostur. Hver er revaner som vi har bruk for å sette oss nere og snakke om og sige hva gjør vi heter som blir vi spøtja atter og atter og i okkara foreldre og hva gjør vi for å få til bostur. Takk tog til en åpna og en ærlig samtale sammen. Neste film. Så er det til brittleppe og broernått til neste søndag. Så jeg håper at til tårda er kommet til det. Takk, Herre Jesus, for at du er sånn underfull frelsere. Takk for at du har givet oss bøkene som giver oss et minster. Og vi vet vel at dette minsteret er ikke et minster som er galtande for åkken ødel akkurat på henda maten som det stender, men allikevel galtande for åkken ødel på henda maten. Jeg vil ha bruk for å bruke tog sammen, for å komme kjenne noen annen bedre. Vi har bruk for å lære samskifta bedre, så vi kunne åpnes mer. Og vi har bruk for å oppbygge viring for kvarnøren, så vi kunne få enda større avlit av kvarnøren. Takk, Herre Jesus, for at du giver oss bøkene. Prys og ære ved ditt navn, for ditt år, og i Jesus' navn. Amen. Amen. Kom opp, så synes jeg vidt en sørste sang ved det, og så får jeg ønske dere ødelen en gode vike, og Herren signe dere ødel. Kjørs vel.